Hei, dette Tommy fra Garden Living. Vi har i lang tid tenkt på at vi kanskje skulle lage noen små videoer og dele litt info med dere om forskjellige planter, om forskjellige utstyr og kanskje forskjellige teknikker. Eller bare litt generell kunnskap om forskjellige ting. Og i dag så tenkte jeg å snakke litt grann om frøsåing, eller dette å få frø til å spire. For det er et tema noen syns er kjempelett, og så er det noen som syns at det er litt mer vanskelig. Og det trenger ikke å være så veldig vanskelig hvis vi bare vet hva frøene trenger for å kunne spire. Og de tre grunnleggende ting som et frø må ha for å spire, er riktig temperatur, fuktighet og oksygen. Hvis en av de tre tingene ikke er til stede, så vil ikke frø spire, eller det vil råtne, eller bli borte. Så det er altså viktig at vi har disse tre tingene. Og det tror jeg noe de fleste, om de ikke kjenner til på akkurat den samme måten, så vet de det at vi må vanne frø for at det skal begynne å spire, ikke sant? Og det må ikke være for bløtt i jorda, så det blir for lite oksygen, for da kan frøene råtne og bli borte. Og så vet vi også at mange frø trenger en viss temperatur for å spire, så det er derfor vi ofte setter de på en varmematte eller på baderomsgulvet eller noe sånt, for å få den litt ekstra høye temperaturen til de små frøspirene begynner å vise seg. Og de aller fleste av de frøene som vi sår av forskjellige grønnsaker og ettårige sommerblomster, de trenger bare de tre tingene, fuktighet, oksygen, også en litt høyere temperatur, siden mange av de kommer fra litt varmere områder i verden. Og så spirer de kjempelett. Og noen spirer på, vi har hatt pyntekorg eller kosmosfrø som har spirt allerede dagen etter at vi har sådd dem, mens andre bruker litt lengre tid, litt avhengig av hvor høy temperatur de har, eller hvor høy temperatur de trenger. Men så er det noen frø da som krever noe ekstra i tillegg til det her. Det holder ikke bare med at de har disse tre tingene, de trenger liksom en eller flere ekstra ting for å spire. Og da har jeg tatt med to eksempler her i dag, som er noe som vi ofte sår, og som vi vet mange sår, og mange har lyst til å lykkes med. Det er blodbeger, som er en fantastisk sommerblomst med ranker, med rødrosa, dekorative skjermer, også med en purpurrød hengende blomst i midten. Veldig, veldig fin. Og så er det kjempeverbena, som blir 1,5 meter høy og får skjermer av lilla blomster. Veldig, veldig dekorativ og høyt elsket av de pollinerende insektene. Begge disse må man så tidlig for å få så lang blomstringstid som mulig på dem ute i hagen. Og det betyr ikke at det er vanskelig å lykkes med, det betyr bare at det tar litt lengre tid. Så hvis man starter for sent om våren, så kommer blomstene veldig sent om høsten, og det er litt synd da å ikke få full uttelling for dem. Men i tillegg til å kreve lang tid, så har hver av disse to frøsortene en ekstra ting de trenger. Fordi blodbeger er såkalt lysspirende, så de må ha lys for å spire, og det betyr at dekker vi frøene med et tjukt lag med jord, så får de ikke lys, og så spirer de ikke. Da ligger frøene bare nede i bakken og venter på at et eller annet dyr, eller du, skal komme og rote i jorda, så at frøene kommer til jordoverflata, og så kan de begynne å spire. Kjempeverbena derimot har det stikk motsatt, for den vil ha mørke for å kunne begynne å spire. Så hvis den ligger alt for lys til, så spirer det ofte ikke i det hele tatt, eller fryktelig dårlig. Så de bør vi derfor da dekkes med et tynt lag med jord, for å stenge lyset ute. Ting som skal dekkes med jord er jo ganske enkle, da de ligger godt og fuktig nede i jorda der og spirer som regel greit. Ting som skal ha lys for å spire, der anbefaler man jo ofte å bare strø frøene på jordoverflata, og så holde jordoverflata fuktig, og så får de det lyset de trenger ovenifra, eller fra vekstlyst, eller fra vindu, eller man måtte være. Men når frø ligger på jordoverflata, så er det en veldig stor sjanse for at de kan tørke ut.
Og uttørking i spirefasen er en av de største grunnene til at man ikke lykkes med frø. Fordi selv om du kanskje ikke ser at frøene har begynt å spire, så kan de ha begynt å utvikle seg. Og får de da en liten tørkeknekk, så dør jo ofte den spira eller ikke kommer seg. Så pass på, hold jevn fuktighet, så bruk en dusjeflaske, spray ofte for å holde jordoverflaten og fuktig, eller holde jordoverflaten og frøene fuktig, så pleier det å gå bra. Men det finnes et annet triks man kan bruke også for de lysspirende frøene. Og det er noe som heter vermikulitt, som er, kommer i sånne poser, og er et vulkansk mineral. Ser ut som ja, en slags lett sand, eller glimmer på noe vis. Dette kan vi også strø oppå frøene. Det hjelper til å holde på fuktigheten, og det slipper lys igjennom. Så vi bruker dette på alle ting vi sår, enten det er sommerblomster eller grønnsaker, alle ting som ikke trenger mørke for å spire. Det slipper lys igjennom, men det holder også på fuktigheten. Så det gjør at det er mye lettere å passe på at disse frøene ikke tørker ut i denne kritiske tidlige fasen. Så frøen på vanlig måte, strø et tynt lag av vermikulitt over, vann godt, og sett til spiring. Og så vil de små frøspirene dukke opp etter en viss tid, avhengig av hvilken plantesort du har sådd. Noen bruker som sagt bare et par dager, andre kan bruke opp til 14 dager, eller kanskje 3 uker før de kommer. Så les på frøpakka, eller på nettsida, hvor lang tid det kanskje tar, så du ikke begynner å lure alt for tidlig. Hvis dere synes dette var en grei video og har lyst på lignende eller andre små videosnupper, så legg igjen en liten melding under, så skal vi se om vi ikke kan lage flere senere. Takk skal du ha, og lykke til med frøsorgen.